først skrudde regjeringen opp klimamålene, så ble det utløst et folkeopprør mot klimahysteri, som igjen utløste et folkeopprør mot folkeopprøret. Klimakampen engasjerer, og i dag møter statsråden en av opprørsgeneralene i Politisk kvarter. Ja, velkommen til begge to, og vi begynner med deg, Knut Amundsen. Du er med oss fra studio i Bergen. For to uker siden så gikk regjeringen ut med budskap om at vi skal kutte utslipp i Norge mellom 50% og 55% på 10 år. Mange reagerte positivt på det. En del reagerte med å bare trekke på skulder og tenke at ja, vi får nå se hva de får til. Men du opprettet folkeopprør mot klimahysteri på Facebook, og hva var det som var så provoserende med det, at det som regjeringen og klimaministeren sa? Det som er provoserende, det er jo ikke bare det som skjedde forrige fredag, men det er det som skjer hele tiden med norsk regjering og norske politikere. De har mistet fullstendig bakkekontakten når det gjelder dette med klima og klimadebatten. Hvordan har disse ukene vært etter at du opprettet den siden? Det er hektisk. Det må vi innrømme. Det begynte med 500 stykker, og i dag er vi, ja, når vi ser på baksiden av det som står på vent, altså det tar en stund før Facebook klarer å legge til alle, så er vi bortimot 200 000 stykker. 120 000 er i hvert fall de Facebook har klart å få med seg til nå, men hva tror du er grunnen til at folk reagerer på den måten? Jeg tror vi har truffet en nerve i folk. Jeg tror vi har truffet de på hjemmebane. Jeg tror folk sitter hjemme og rister på hodet og sier hva er det som skjer? Men ingen reiser seg opp og ingen gjør noen ting med det. Og det er jo typisk Ola Nordmann. De gjør jo ingenting med det. Men nå har vi bestemt oss for at nok er nok. Nå må det en debatt til. Og jeg sier politikerne våre må være klinkende klar på at 2021 er et valgår for stortingsvalget, og jeg er stygt redd for at den regjeringen som sitter i dag, og den miljøministeren som sitter i dag, han kan se sitt siste år i den stolen. For neste år er det valg, og da kommer vi til å gi beskjed. Men altså, hva er det du skal gi beskjed om? Du sier nok, nok. Hva er det som bekymrer deg? Nei, altså det som bekymrer meg, det er det at for det første så har ikke jeg tro på at det finnes noe klimakrise. Klima har forandret seg på jorden i millioner av år. Og hvis du hører på disse foredragsholderne som har studert dette med klima gjennom de siste 2-3 millioner årene, så ser vi det at det som skjer i dag, det er helt naturlig. Det har skjedd før det kommer til å skje igjen. Men der er jo omtrent ganske mange tusen klimaforskere etter hvert som er enige om at man diskuterer det ikke lenger. Klimaendringene er menneskeskapt. Hva for deg som er pensjonist fra Askøy, 69 år, utdannet på et helt annet område, til å si at alle disse tusen forskerne tar feil? Nei, tar feil. Jeg tror rett og slett ikke de. For det første så sier de det at det er 99% av forskerne er enige om at forskningen er rett. Men når enkelte går inn og gransker disse 99%, så viser det seg det at det ikke er 99%, det er 1,9% som er enige at den forskningen er rett, og resten sier det at de antar. Og okay. Vi kan ikke leve med antagelser. Klima- og miljøminister Sveinung Rotevatn, hva er det du har gjort galt som har utløst en så stor motreaksjon etter det du vel anså som gode nyheter fra regjeringen? Jeg håper ikke og tror ikke at jeg har gjort noe galt, men jeg er jo klar over det at det er ganske mange i Norge som enten ikke tror at klimaendringene er menneskeskapt, slik Knut Amundsen i denne Facebook-gruppa ikke tror på det, som han sier nå. Og så er det nok ganske mange som i og for seg tror det, men som kanskje skulle ønske at det ikke var sånn. Eller som i alle fall ikke ønsker å gjøre noe med det. Og det er for så vidt fair enough, det kan du mene, det er jo politikk det. Men nå er det altså slik at vi står i en situasjon der et område på størrelse med Troms og Finnmark har brent ned i Australia. Og apropos Troms og Finnmark, det er altså det eneste skikretsene i Norge der alle renn har gått som planlagt i år. Vi har en rekordvarm vinter. Så hvis en tviler på at det skjer klimaendringer, så er det på en måte bare å åpne døra og se ut. Og hvis en tviler på at det her er skapt fordi vi mennesker slipper ut enorme mengder med klimagasser i atmosfæra, vel, så får en lytte på de flinkeste folka vi har, de som kan mest om det her, og de er helt entydige, dette er menneskeskapt, og så er det en politisk debatt
ok, men ønsker vi gjøre noe med det i så fall? Og det kan jeg selvfølgelig si nei til, slik jeg oppfatter det i denne gruppa gjør. Men jeg og regjeringen mener at det er viktig at vi gjør noe med klimaendringene, for det er vi som har skapt problemet, det er vi som kan løse det. Og når jeg sier vi, så er det selvfølgelig ikke bare Norge, det er hele verden, men alle må være med å bidra, og vi må også gjøre vårt. Du sier til Vegard at du har ikke tid til å diskutere denne type problemstillinger som Amundsen tar opp, men må du ikke bruke litt tid på det også for å få med alle? Jeg har all tid i verden på å diskutere både med Amundsen og andre om hvordan vi skal gjennomføre klimapolitikk, hvor masse Norge skal gjøre, hva tiltak vi skal bruke. Det er det helt legitim politisk uenighet om, og det er legitim interessekonflikter der. Det jeg ikke har tid til, det er å diskutere hvorvidt jorda er flat eller ikke. Og det er faktisk ikke noe vitenskapelig grunnlag for å hevde at det som nå foregår er helt naturlige svingninger som ikke har noe med menneskelig aktivitet å gjøre. Og det er hevet over tvil, og da kan vi ikke bruke tid på de debattene. Vi må diskutere hvordan vi løser problemet, ikke om vi har et problem. Og vi har på ingen måte tid til å løse hele den debatten heller her, Knut Amundsen, men jeg lurer på, kan nå, dere er mange på Facebook, men kan det egentlig brukes til noe som helst annet enn å sitte og glede seg om at tallene som øker fra time for time? Nei, det kan nok ikke det. Og derfor så har vi besluttet at vi skal registrere en organisasjon og få dette inn i ordnet forhold. Og vi skal ikke bare sitte og diskutere på Facebook, vi skal også ut og påvirke. Og jeg kan love Rotevatn en ting, at det skal bli en knallhard valgkamp til neste år for de som sitter og tror at klimadebatten er over. Vi har ikke tid. Og en annen ting, Rotevatn, vil jeg jo bare si til deg at du burde jo undersøke litt nærmere, for de brannene borte i Australia, mesteparten av de var påsatt, og det er bevist. Og dere skylder på klimaendringer hver gang det brenner noen steder i Los Angeles og andre plasser. Men saken er at det er helt naturlig. Noen branner er påsatt, og noen er tent på grunn av lyn og torden. Jeg skjønner. Knut Amundsen, det er jo også et folkeopprør mot folkeopprøret som du har startet. Det betyr vel at det er ganske mange på folkedypet som er helt uenig med deg, og som ønsker å ta konsekvensen av de klimaendringene vi ser. Ja, hvis du går inn og ser på den siden, og les det som de skriver. Jeg var inne på der i går kveld, litt sent i går kveld. Jeg må bare riste på hodet og si at det er et lavmål. For det er ikke klimadebatt de driver med. Det er hetsing av folk. Rett og slett hetsing av folk. De er inne på et lavmål. Sveinung Rotevatn, har du meldt deg inn i dette folkeopprøret mot folkeopprøret? Nei, jeg har nok ikke det. Jeg skjønner at mange skulle ønske at det ikke skjedde menneskeskapte klimaendringer. Jeg skulle også ønske at det ikke skjedde. Og det er kanskje litt sånn ubehagelig sannhet å ta inn over seg. Men menneskeskapte klimaendringer slutter ikke fordi en melder seg inn i en Facebook-gruppe. Du er nødt til å gjøre noe med det. Og selvsagt er det slik at det kan skape politisk diskusjon. Jeg skjønner det. Og jeg synes det er helt legitime standpunkt på begge sider av debatten når en diskuterer, skal vi bygge vindkraft eller ikke? Skal vi ha bompenger eller ikke? Skal vi ha flyseteavgift eller ikke? Mye av det er krevende diskusjoner. Men å drive og liksom stille spørsmål er hvorvidt det i det hele tatt er behov for å gjøre noe, om det vil ha noe effekt, det må vi komme oss litt forbi, synes jeg. Du kommer nå rett fra India, der miljøproblemene er langt større enn her hjemme. Det er vel riktig da at effekten av klimatiltak ville vært større der enn de er her, som er et av poengene som Amundsen har tatt opp i debatten? Ja, det er riktig, og det er en av grunnene til at jeg reiste til India, for å diskutere med min kollega der, som er miljøminister, hvordan kan India forsterke sine klimamål og gjøre enda mer frem mot 2030, slik Norge har sagt vi skal gjøre, og slik alle land er nødt til å gjøre. Og så er det alltid slik at, ja, det finnes alltid et land som er større enn deg, eller en bedrift som er større enn deg, eller en som forurenser mer enn deg. Men det er ikke et argument for at de skal gjøre alt, og du skal gjøre ingenting. Fordi selv om den største utslippsnasjonen i verden, Kina, blir kvitt alle sine klimagassutslipp, så er ikke det nok til å stoppe klimaendringene. De er ikke store nok, de heller. Derfor må alle være med og gjøre ganske mye. Ingen skal gjøre alt, men alle må gjøre ganske mye. Og Norge er også et land som bør gjøre mye. Vi er et land som har et historisk høye utslipp, men ikke minst er vi et rikt land som har muligheten til å investere i grønn teknologi, slik vi nå gjør innenfor grønn skipsfart for eksempel, som gjør at vi ikke kommer sist ut av det grønne skiftet, men kanskje kan komme først og bli en vinner også for norsk næringsliv. Og det tror regjeringen er en klok strategi, og det håper vi at folk er enige med oss i. Amundsen, mener du at folk i India og Kina også skal egentlig oppføre seg som vi har gjort helt frem til nå, og spy ut så mye CO2 de bare kan?
Det kommer ikke til å bli slutt på forurensningen hvis du kaller utslippene som de har i Kina for forurensning. Ja, det er jo forurensning, men det forandrer ikke klima. Men du får ikke kineserne til å forandre på det. Kineserne har bruk for den kraften de klarer å produsere, og de har planer om, i Asia har de planer om å bygge 2700 nye kullkraftverk. Og det sier seg selv. Det er helt unødvendig å kommentere det, for det som Norge holder på med, det er mikroskopisk i det hele, hvis det har noe, og det har overhodet ingen effekt. Rotevatten til slutt. Men Amundsen, du kan ikke både mene at det er ingenting å si hva mennesker gjør, og mene at det er et stort problem at de bygger kullkraftverk i Asia. Fordi de to tingene henger ikke på greip. Enten er det ene som er sant, eller så er det andre sant. Det var et problem at de bygger kullkraftverk i Asia. Jeg sier de kommer til å bygge kullkraftverk i Asia, for de har bruk for den energien. Og jeg tror ikke det påvirker klimaet. Jeg har lyst til å høre med Marianne Aasen. Du er forskningsleder i CICERO, Senter for klimaforskning, og forsker på folks holdninger og atferd på dette feltet. Du hører jo nå Knut Amundsen si her at folk flest de reagerer på klimahysteriet, og at han snakker på vegne av folkedypet, gir han inntrykk av. Er det riktig? Er det der folkedypet er? Jeg tenker nok at antall følgere på en Facebook-gruppe mot et litt uklart definert klimahysteri er et ganske upresist mål på hva som er oppfatning i befolkningen generelt. Det vi ser i våre undersøkelser, som er gjort ved CICERO, er at i underkant av 10% av befolkningen mener at klimaendringer ikke skjer, eller at menneskelig aktivitet ikke påvirker klimaet. Så den store majoriteten har oppfatninger som er i tråd med naturvitenskapen, og det er også slik at majoriteten mener at noe bør gjøres, at den selv har personlig ansvar, at næringslivet har ansvar, at politikere har ansvar. Så er det også slik at folk generelt, når en snakker om kutt på overordnet nivå, så er folk positive til at noe skjer. Men altså, Amundsen, han skal rett videre til TV 2 nå. Han har vært i ABC Nyheter, han var i VG, han har vært i NRK, han har vært i mange ulike medier. Og det er jo fordi at det har vært nærmest eksplosiv økning i den gruppa hans, og som for så vidt har utløst en motreaksjon også, denne folkeaksjonen mot klimahysteri. Er sånne grupper viktige for å påvirke folk i sosiale medier og ellers? Det er ikke så godt å si, men jeg tipper at folk flest ikke er særlig interessert i hva som foregår i hverken den ene eller den andre Facebook-gruppa. Jeg tenker at den generelle befolkningen er mye mer opptatt av hva som foregår i deres daglige liv, og hva slags type konkrete virkemidler og tiltak for å redusere klimagassutslippet som er relevante for deres liv. Det er der engasjementet til folk ligger spesielt, tenker jeg. Og det viser jo også den mobiliseringen som er nevnt her, på vindkraft eller bompenger, at når det blir snakk om mer konkrete løsninger som har betydning for folks hverdag, så skjer det en mobilisering, og en sånn type mobilisering, tenker jeg, er slags sunnhetstegn for demokrati, og dette her, de store diskusjonene vil foregå. Nettopp. Jeg leste at Svein Rotevatn, han kom jo faktisk fra en partkonferanse til FN-konvensjonen på migrerende arter. Det er jo en del innen denne klimadebatten som er rimelig fjern for folk flest å få med seg. Hvordan jobber man i dine kretser eller blant klimaforskere for å nå fram til folk? Nei, det ser jeg jo at det å snakke om klimaendringer på det abstrakte nivået med global gjennomsnittstemperatur er vanskelig for folk å relatere seg til. Så jeg tenker dess mer konkret en kan få innholdet i slike diskusjoner til å bli, både når det gjelder hva klimaendringer har slags effekter i folks liv og konsekvenser for Norge, for eksempel, men også mer konkret beskrivelse av hva virkemidler og tiltak vil innebære. Fikk du noen gode råd nå, Rotevatn? Ja, for så vidt. Jeg synes det er interessant. Og så er det klart at det å gjennomføre det grønne skiftet, det er jo endringer, og endringer skaper alltid uro. Jeg kan forstå at folk blir urolige, og da er det viktig for meg å si at målet til regjeringen er at vi skal gjennomføre dette grønne skiftet, og samtidig ha et Norge med små forskjeller, med høy sysselsetting og med trygg velferd. Og vi tror det er fullt mulig å gjennomføre i kombinasjon, og det er målet, og det håper jeg at flest mulig blir med på. Vi får følge med på debatten videre. Takk Sveinung Rotevatn, takk Marianne Aasen fra CICERO, og takk også til deg Knut Amundsen fra Opprøret.